samfunnet. Hei dere, og velkommen så mye tilbake til en ny video her på... Vik og Ida. Ja, welcome back. Welcome. I dag så tenkte vi å dele en nyhet med dere. Vi har etter mange forspørsler, så har vi endelig bestemt oss for å ha et sminkekurs! Det gleder vi oss så mye til, og vi har jo tenkt sykt mye på det, men så skjedde jo korona og litt sånne ting, som på en måte hindret det litt, og ja, da ble det vanskelig rett og slett. Vi har planlagt en dato, 26. juli, altså en søndag, så det blir den dagen. Vi har booket lokale og ordnet sånne ting. Lokalet ligger veldig sentralt i Oslo. Ja, så vi håper at flest mulig melder seg på, og vi skal selvfølgelig følge koronaretningslinjene til myndighetene. Det skal være skikkelig greier. Og hvis det blir veldig mange forespørsler om dette her, og vi blir rett og slett veldig mange, så skal vi dele opp kurset slik at flest mulig kan få vært med. Og hva lærer du på dette kurset? Hva lærer man på kurset her? Altså, vi har tenkt å ha litt sånn forskjellige ting. Vi har tenkt å ha to modeller. Ja. Der vi sminker hver vår modell, på en måte. Du tenkte det kanskje... Hva har du Jeg tenkt? Tenkte å kjøre en liten sånn glam-look, fest-look. Og gjøre på en måte det lille ekstra, og vise litt sånn kreativ øynskygge, og så videre. Ja, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal beskrive det, men en fest-glam-look. Hva tenker du? Jeg har tenkt å lage en litt sånn vanlig sminke, men få en litt sånn kreativ. Fordi at det er mange som har ønsket å lære seg litt mer sånn kreative teknikker, og hvordan man i hele tatt gjør det som jeg bruker å gjøre da. Så derfor så tenkte jeg liksom ha litt sånn basic der, hvordan man begynner, hva man trenger og sånn der. Så det tenker jeg å vise og lære bort da. Vi håper på at flest mulig vil melde seg på, og så ser vi også for oss, og på en måte at dere skal få lært noe, vi skal holde litt sånn, vi skal fortelle underveis hvordan man skal på en måte kunne tilpasse denne make-upen til seg selv, slik at liksom alle kan på en måte få gjort det. Ja, vi skal snakke litt om sånne ting også. Vi skal selvfølgelig ha goodie bags! Of course! Og vi, ja. Vi skal få til noen skikkelig bra goodie bags med mye forskjellig, og produkter vi faktisk liker. Absolutt. Så det gleder vi oss veldig mye til, og det burde virkelig dere som skal komme på kurset også gjøre. Ja, og vi håper som sagt at dere er velkomne, det setter vi så stor pris på, og vi har jo veldig lyst til å bli kjent med nye folk, og ja. Vi har veldig trua på det her. Ja. Dette er jo ting som, det er jo annerledes for eksempel for meg å lære bort noen ting på Instagram, på YouTube, på Snapchat for eksempel, fordi jeg får ikke snakket som jeg vil ha sagt og lært det bort sånn ordentlig. Så jeg tror det blir mye bedre læringsutbytte på det kurset. Ja, absolutt. Og hvis dette kurset her blir vellykket, så håper vi at vi kan ha flere i fremtiden. Kanskje gjøre det på en annen måte, så denne her gangen blir jo første kurs. Og ja, vi må rett og slett bare se og lære. Skål. Ja, vi må rett og slett bare se og lære, liksom, ja, ta lærdom av dette kurset videre da. Hvordan kan vi gjøre det bedre til neste gang? Så vi håper at folk hvertfall har en open-minded tankesett til hvertfall dette kurset, og at vi i hvert fall skal gjøre vårt ytterste og vårt beste. Men hvis du har lyst til å komme på det kurset, så er det bare å sende oss en DM på Instagram, eller så er det bare å sende oss en mail på vikogida@gmail.com. Så skal vi svare deg der. Og hvis du har noen spørsmål eller noe sånt, så er det bare å sende oss en melding om det også. Ja. Så håper vi på å høre fra akkurat deg. Yes, faktisk. Ok, men da snakkes vi i neste video. Ha det fint! Ha det! Love you guys!